Store deler av dagens debatt har dreid seg om store ting. Jeg vil henlede oppmerksomheten på de nære ting, på ungene våre og spesielt de samiske barna. Opplæringsloven gir samiske barn og unge en individuell rett til opplæring i samisk. Det betyr at barn som bor utenfor de samiske kjerneområdene har krav på undervisning i samisk språk og kultur. Opplæringen kan gis på skolen eller som nettbasert opplæring, og det er staten ved statsforvalteren i Troms og Finnmark som betaler for opplæringen. I våres ble jeg kontaktet av foreldre som opplever at opplæringen ofte kommer for sent i gang om høsten, og at de samiske elevene dermed ikke får det antall timer de har krav på. Andre foreldre med samisk bakgrunn vet ikke engang at barna deres har krav på undervisning i samisk språk og kultur. Jeg stilte derfor utdanningsministeren spørsmål om hvordan hun ville sikre at samiske barn får den opplæringen i samisk som de har krav på. Svaret fra statsråden var dessverre ikke veldig oppløftende. Statsråd Brenna viste helt riktig til at det er skoleeier som har ansvaret for at kravene i opplæringsloven oppfylles, og at dersom skoleeier ikke har tilgang på lærere med nødvendig kompetanse for å kunne oppfylle samiske elevers rett til opplæring i samisk, kan skoleeier gi opplæringen gjennom alternative opplæringsformer, for eksempel gjennom fjernundervisning og hospitering. Statsråd Brenna viste også til at regjeringen ønsker å gjennomføre et krafttak for samisk språk, og at regjeringen er svært opptatt av at samiske elever skal få den opplæringen og det pedagogiske tilbudet de har krav på. Det er vel og bra, men det hjelper ikke de barna som startet på et nytt skoleår nå i høst. For 2 uker siden fikk jeg igjen melding om at samiske barn, også i statsrådens egen hjemkommune Ullensaker, fortsatt venter på at opplæringen skal komme i gang denne høsten. Jeg har fått eksempler fra andre kommuner der de tilbyr nettbasert samisk undervisning etter ordinær skoletid, men at barn som ikke går på SFO må sitte alene i et klasserom uten tilsyn når de deltar. Dette skaper ikke motivasjon og godt læringsmiljø, og flere barn takker etter noen uker nei til denne samisk undervisningen. Jeg forstår at det er vanskelig for skolen å få logistikken til å gå opp, men dette er undervisning barna har krav på og som skolen plikter å gi. I høringsnotatet fra regjeringen ble det foreslått å presisere i loven at kommunen og fylkeskommunen skal gi eleven tilbud om at en del av opplæringen kan skje i samiskspråklig miljø når det er nødvendig. Det hadde vært interessant å vite hvor mange barn som benyttet seg av denne muligheten siste skoleår, og hvor mange barn regjeringen ser for seg at vil benytte seg av muligheten fra høsten 2023. De samiske barna som startet på et nytt skoleår nå i høst, har ikke tid til å vente til den nye opplæringsloven blir lagt frem for Stortinget våren 2023, før deres krav til opplæring blir tatt på alvor i alle norske kommuner.